Ja, vi driver på med sportene parkour og freerunning, og det er en stadig voksende moderne sport som flere ungdommer blir med på her i Norge. Og parkour ifølge Wikipedia, så det er et fransk ord. Ja, så da betyr le art de déplacement. Ja, så han påstår da skal bety kunsten å bevege seg, men det er feil. For det betyr at sporten er jævlig farlig. Det er dritfarlig, det er det det betyr. Sjukt crazy. Ja. Checking! Så kan vi busta purken i gang hele tiden. Det er sånn der, just shit purken, shout out! Oh, run, bitch! Say run, jump down the roof! Faen, det er trikset! Ja. Er du helt mongo? Er du faen? Han hadde sykt mad skills! Ja. Han kunne... Men du vet, jeg kan prøve! Ja. Skal jeg gjøre det? Do it! Busta move! Snakk du med? Ja, det går bra! Shit! Ikke få meg til å gjøre sånne sykt vanskelige triks igjen, det er dritfarlig! Klar. Jeg går hjem og spiser. Damer går forbi, og de bare sånn... Flørte, sånn flirende flørting. Bare. Oh! Man! Oh! Fuck! Fuck you! Checking! Yeah! Hei du, Johan. Den kaffen der, mørk kraftig. Hva pris må den? Bare ta en tier. Ja, greit. Jeg jobber på butikk, greit. Men jeg hater butikker generelt. Jeg hater de så sjukt. De er psykologisk oppbygd for at du skal handle masse drit. Sånn som her nå, når jeg kommer inn i butikken der, jeg er ferdig på jobb. Så går jeg inn her bare for å se om jeg trenger noe. Jeg går her, ser det fruktgreiene her. Må ha pære. For det ser så godt ut, ligger og frister meg. Og så er melka og brød langt fra hverandre, så når jeg skal gå fra melka til brød, så må vi jo faen med handle fjordland og masse servelat og drit og pølser og greier. Så skal vi faen ikke grille en gang, og yoghurt. Det ligger jo råttene i skapet. Men her må jeg også kjøpe noe. Nå fikk jeg skikkelig løs på fersken. Bare tenk på det. Og nå skal jeg bort til her og kjøpe melk, og så skal jeg ha et brød. Og jeg blir sikker til å handle noe fjordland og noe drit og noe indisk greier borte også. Faen, jeg er ferdig nå, jeg er ferdig. Hva skal han ha rabatten for? Ja, det har vært 700 og... Nei, det her er helt... Johan, ta ring sjefen. Det er noe feil med apparatet her. Nei, det har vært en hundrings. Ta og gi meg en hundrings.